Sigurd gikk til Jalprekts sto og vokste seg en hest, som siden ble kalt Grane. Da var Regin, sønnen til Reidmar, kommet til Jalprek. Han var hendere enn alle andre og var dverg av vekst. Var klok, hard og trollkyndig. Regin fostret Sigurd og ga ham lærdom og var svært glad i ham. Han fortalte Sigurd om sin ett, om det at Odin, Høne og Loke kom til Anvarefoss. I den fossen var det mye fisk. En dverg het Anvare. Han var lenge i fossen, gjedde ham og fikk seg mat der. Oter het broren vår, sa Regin, og han for ofte ut i fossen i Oterham. Han hadde tatt en laks og satt på elvebakken og åt med lukkede øyne. Loke slo ham ihjel med en stein. Esen syntes de hadde vært svært heldige og flådde belgen av Oteren. Samme kveld kom de til Reidmar og ba om hus og synte ham fangsten sin. Da grep de dem og krevde den prisen for livet deres at de skulle fylle Otebelgen med gull og dekke den utenpå også med rødt gull. Så sendte Loke ut for å skaffe gullet. Han kom til Rån og fikk garnet hennes, og dro så til Anvarefoss og kastet garnet ut etter gjedda og den gikk i garnet. Da sa Loke. Hvem den fisken som farer i elva og vet ikke å ta seg i vare? Ut av hel kan du hodet fri, kom fram med kjeldeflamme. Andvare heter jeg. Oin het far din. Jeg for i mangen foss, en ussel norne. Sa i opphavstider at i vattnet skulle jeg være. Si meg nå, Andvare, om du ønsker deg å nyte livet lenger, hvor streng den straffen for slike som sårer med usanne ord? Hard og streng straffen for slike. De må vade i vadehjelmet. Usanne ord om en annen sagt har greiner som gror frodig. Loke så alt det gulvet som Anvare eide. Men da Anvare hadde båret gullet fram, hadde han en ring igjen. Og den tok Loke fra ham. Dvergen gikk inn i steinen og sa: Alt det gull som Gust eide bringer to brødre døden og åtte fyrster ut i striden. Godset mitt gleder ingen. Esene ga Reidmar gullet. De stappet Otebelgen full og reiste den på føttene. Så skulle de dynge opp gull og dekke den. Men da det var gjort, gikk Reidmar bort til den og fikk øye på et værhår som stakk fram. Og han ba dem dekke det også. Da dro Odin fram ringen Anvarene ut og dekket håret. Verre er likevel, vet jeg, striden frender skal føre om gullet. Eslet er det til åpent hat mellom ennå ufødte fyrster. Gav dem som uven. Gav ikke av hele din hyg. Alle dere skulle vært døde nå, hadde jeg før sett faren. Gull er nå ditt, og dryg er boten du har for hodet mitt. Ingen sæle for sønnen din av det, fordi det blir dere begge til bane. Jeg skal rå for det røde gullet så lenge som jeg lever. Truslen dine tynger meg ikke. Rid nå hjem herfra! Fovne og Regin krevde frendebot av Reidmar etter Oter, bror sin. Han sa nei til det. Men Fovne stakk sverdet sitt gjennom Reidmar far sin, mens han sov. Og det var slutten på denne historien.